Nå skal jeg vise en måte vi kan lage et mønster som vi kaller for tessellering. Vi starter med et kvadrat, sånn som dette, og jeg begynner en rute inn fra kanten, og avslutter en rute inn fra kanten. Så tegner jeg en liten bølgeform. Det går også an å tegne og følge rutene her, og tegne en trapp, eller tegne et tårn, eller bruke rette linjer i stedet. Men nå har jeg valgt en bølge. Og den bølgen, den klipper jeg ut. Og når jeg har klippet ut den, så skal jeg vise dere, da skal jeg ikke snu den over på andre siden, men jeg skal vri på den og sette den her på denne siden. Ikke tvers over, men bare på siden her. Og da plasserer jeg den helt riktig, prøver å passe på at det er en rute fra kanten på begge sider her. Så mønsteret blir plassert en rute fra kanten, sånn at det blir helt riktig. Og jeg fester den med teip. Den er ikke helt ferdig enda, for jeg vil gjøre noe mer med denne her figuren. Og da velger jeg en rute inn fra kanten igjen, og lager en annen type bølge. Og jeg avslutter også en rute fra kanten her også. Jeg gjør det for å gjøre det litt enklere for meg når jeg skal plassere denne figuren over på andre siden igjen etterpå. Da vet jeg at den skal stå en rute fra kanten. Det er veldig viktig at de blir plassert helt riktig. Sånn, her var den før, og nå skal jeg vri den og plassere den her. Og da fester jeg den med teip. Etter det her så er mønsterelementet klart til å gjentas mange, mange ganger og fylle et helt ark slik at man får et mønster som ser sånn her ut. Dere kan velge om dere vil tegne noe mer på mønsteret eller om dere vil bare fargelegge det. Men jeg vil at dere skal fylle et helt ark med et slikt mønster, og så kan vi lage utstilling og henge det opp til slutt.